innbudt til bryllup i himlen, min venn, som ennå går borte fra Gud. Du er ventet til festen i himmelens hjem av ham som har kjøpt deg til brud. Å, kom og bli med, kom og bli med, veien er åpen, så kom og bli med, kom og bli med, si ham ditt ja, du er innbudt til himlen, og skynd deg vær snar. Du er innbudt av Jesus, han kaller deg nå, og han venter ditt svar her og nå. Du er innbudt til plassen i himlen innta, når jordlivets tid er forbi. Å, kom og bli med, kom og bli med, veien er åpen, så kom og bli med. Å, kom og bli med, si ham ditt ja, du er innbudt til himlen, og skynd deg vær snar. Der er åpnet en vei inn i himmelens stad, i forsoningens verk av Guds land. Kun den vei går til ham som innbydelsen gav, den er livet og frelsen for deg. Å, kom og bli med, kom og bli med, veien er åpen, så kom og bli med. Å, kom og bli med, si ham ditt ja, du er innbudt til himmelen, og skynd deg vær snar. At jeg er lykkelig, Jesus meg nu funnet har, og han leder meg så trofast dag for dag. Og han visker i mitt øre ditt dyrebare ord, vem du tror du frelst skal blive, prise Gud. Ja, så er det ikke frelse i å pynte på seg selv, eller om man går på møte hver en kveld. Nikodemus fikk til svar, og det gjelder enn i dag, at du fødes må på ny. Vi kan lese om en rik mann som til Jesus kom en dag. Han var ærlig, det kan ingen komme fra.
Hva må gjøres, gode mester, for å arve evig liv? Jesus svarte ham selv, alt, og du er fri. Ja, så er det ikke frelse i å pynte på seg selv, eller om man går på møte hver en kveld. Nikodemus fikk til svar, og det gjelder enn i dag, at du fødes må på ny. Det gikk to menn opp til tempelet for å bede som det står, den ene tolder og den andre fariser. Fariseren takket Herren, han var noe for seg selv, men tolderen ropte, kjære Gud, forbarme deg. Ja, så er det ikke frelse i å pynte på seg selv, eller om man går på møte hver en kveld. Nikodemus fikk til svar, det gjelder enn i dag, at du fødes må på ny. Derfor er det jeg er lykkelig, for min Jesus ikke kom, for rettferdige, men alle syndere, som til Jesus alt forlater. Og da skal du få erfare at hans frelsesverk vil gjennomstrømme deg. Ja, så er det ikke frelse i å pynte på seg selv, eller om man går på møte hver en kveld. Nikodemus fikk til svar, det gjelder enn i dag, at du fødes må på nytt.